Then an example. So there, we can break for two things. First, for a show, Vavia Snack at Men Explosion, men at this duo there, du Aren Vonley Boom. Or du Ar, du Mo Berein, some of your artists act, their Nivoa. So it's a ganske long time, though, there are an example of MRP Explosion. Men vi skal også bruke det for en eksempel, fordi vi skal gå gjennom en eksempel litt senere. Så, der du en informasjon. Du har størt en ferdig produkt som heter X, en del produkt som heter A, B, C, D. Vi på lageret i period 0,50 produkt X, 75, 35, 120. Okay? Der du litt time, lite tid, og de forskjellige størrelser. Litt knitting, der heter lot per lot. Vi har ganske mange forskjellige måter å beregne seriestørrelse og andre størrelse. Lot på lot mener at du må produsere akkurat hva de trenger. Så det blir, du lager ingenting på en måte. Så nå, vi skal begynne å gjøre eksempel. Første ting, en del av definisjon. Brutto behov, det er hva du trenger. Det er direkte relatert til etterspørsel. Ok? Så det er bare en tall du gjør. Det spiller ingen rolle hvor mye du gjør på lager, det spiller ingen rolle av hva du skal bestille. Nei, det er akkurat hva akkurat pour faire des produits, tu as des spécial. Pour des autres produits comme A, B, C, D, des blir va être nécessaire pour produire product of niveau ou pas. Plan lac motac schedule receipts. C'est le full green ou tu as besoin de nous car tu as un les deux tides. Så hvis du har bestilt om uke 8, og du har en ledetid av 3 uker, derfor du kan ha en planlagt motor uke 11. Så, ja, selvfølgelig når du har bestilt noe, du kan ikke endre tidspunkt. Ok. Lager, så project available. Vi har allerede snakket om det. Du er, det er hva du har på lagen i slutten av perioden. Ok? Vi skal få et eksempel, men det er et le point der, hva vi har på lager i slutten av perioden. Forskjellig en del netto behov. Der er det hva du hva antall av produkt det må skaffe. Produsere i kjøpevin. Ok, så so det er brutto behov mindre lagre. Ok. Planlagt ordre. Så det er når du bestilt ja, tidspunkt for plasseringen også, tidspunkt for å bestille i sammenheng av seriesource og relativt. Du kan selvfølgelig, så det er, du har forstått en planlagt ordre, og etterpå du er, som vi har sagt, planlagt mottak. Ok? Vi kan endre det i datasystemet fordi den er i fremtiden. Og så, som jeg har sagt, den flyttes fra planlagt ordre til planlagt mottak. Og den selvfølgelig kan ikke endres i datasystemet, som sagt. Ok, det er det ferdig for definition. Kan ikke endres. Ok, så da er vi begynnelse, nivå 0. Vi er gross brutto behov, eller et spørsmål på den måten. Vi er på lagret før å starte 50. Vi har en ledetid, og vi har en lot size av lot på lot. Sorry, der er en eksempel.
des menottes du mot producere, accurate, tueux, du calique producere, for example, sexti, au vent, au lagre, fortre, forchte, tits period, nai. Ok, so that sorry, vi producere, vago. So project are available, vi a stat me femti, vi mu sel fulgeli, first a brug de tue, so femti mindre tue avi treti, mindre tue avi ti, po schlute nof pe, so po schlute nof period tu, ar vi bar ti. Ok, so da ale project available, de a lagere, de a enkel, de a po schlute nof period, vu mongue vi a foschat po lager. So, i period tre, darfo trengue vi ti, stike. Ok, via tipo lager, vi mu a enet, via enet special i period 3 av tue, derfor trenger vi ti til. Se me ting der, i period 4 vi er ingen tempo lager, så vi trenger ti, 3 ti, se me ting 40, 40. Ok, så nå, som sagt, vi er en ledetid av 2 uker. Og vi vet at vi er en nettobehov der av. Og derfor vi må bestille eller starte å produsere 10 dager før. To tidsperioder før. Vi har en ledetid av 2. Så vi trenger 10 i period 3. Så vi må starte å produsere 10 i period 1. Slik at vi har en forskjell av 2 perioder. Samme ting der. Samme ting der. Samme ting. Der har vi to période. Ok, et siste remarque om lot for lot. So, der vi har akkurat samme antall der og der, fordi vi jobber i lot for lot, og vi lager, vi kunne for eksempel se at der i période 1, vi har en ordre størrelse av 50, og derfor der vi bestilt 50, vi har nok for de 3 der, og derfor vi må lagre. Men, der er det lot for lot, men at vi må bestilt akkurat hva er este spørsmål. Hva er nettobehov? Så der nettobehov på den for der er bare et spørsmål, akkurat samme der. Men der, på den, i period 3, som vi har tid på lagre, nettobehov er bare de. Ok? Så, nå, vi går en nivå lavere. Vi har, som sagt, 4 komponenter, A, B, C, D, med forskjellige ordre størrelse, 150, 300, 300. Og der har vi ingen planlagt mottak. Ok? Men ici, vi har planlagt mottak, så første uke, ici, vi skal få 300. Ok? Så, første ting. Vi trenger 2 komponenter A for å lage X. Vi trenger 2 hjul for å lage en sykle. Så der har vi ingen ekstern etterspørsel. Det er bare avhengig etterspørsel. Så der vi kan bruke hva vi har allerede diskutert med, med MRP. Men at vi trenger ikke å bestille et å lagre, men vi kan bare bestille akkurat før å trenger det, fordi vi har en full kontroll på et spørsmål av produkt A. Så vi finner på et behov A hver gang planlagt ordre for X med 2. Ok, så hver gang vi må produsere X, vi trenger 2 A. Så derfor, vi har en brutto behov, så er det 2 ganger X. Så, i uke, vi kan starte produksjon av 10X. Derfor trenger vi 20 A i starten av uke 1. Enkelt? Ok. Så, som sagt, gross requirement, which is, brutto behov, er akkurat, kommer akkurat fra planlagt ordre, fra produkt X, og vi har gangen på 2. 20, 20, 10, 48. Så, og vi vet at fra før vi er 75 på lager.
Huntington på produkt A VR en lotsa som heter lot per lot men vi via producerer akkurat var nødvendig. Men der vi en ordre størrelse av 100 og vi kan lagre det. Så start å regne det. Så der vi. 50, 75 mindre 20 55 mindre 20 35 mindre 20 15. Ok, så opp til der vi hadde vi brukte bare hva vi hadde på lager. Der det enkelt. Men i periode 4 trenger vi 40 og har vi bare 15 på lageret. Så vi må derfor bestille. Ok? Men vi vet at ordre størrelse 100 og ledetid 3. Så først i periode 4, vi må ha en planlagt mottak. Så vi må gå tilbake 3 dager. Så i periode 1, vi må derfor bestille. Bestillingen blir da lik til ordre størrelse. Og vi har derfor 100 pluss 15 minus 40 er lik til 75. Ja. Og der nettobehov var hva vi hadde for lagret. Så nå i periode 5 ingen spesiell, 15. I periode 6 har vi en nettobehov av 5. Fordi vi har bare 75 på lagret og vi trenger 80. Så vi må derfor bestille igjen. Samme ting, vi må gå 3 uker tilbake. Og vi må, der vi trenger det, 5, vi må gå 3 uker tilbake. Og som vanlig, vi bestiller i forhold til ølstørrelse, og vi bestiller derfor 100. Ok, og der har vi 75 pluss 100 minus 80 er lik til 95. 95, der har vi nok, og vi har ingen nettobehov. Da er det ferdig for produkt A. Samme ting med produkt B. Så vi har gross requirement som kommer fra Boom, ikke sant? Bill of Material. Så vi starter med 35 på lageret. Vi trenger 10, 25, vi trenger 10, 15, 25 minus 10 er lik til 15. Vi trenger 10 igjen, 15 minus 10 er lik til 5. Der, i periode 4, trenger vi 20, har vi bare 5. Derfor vi en nettobehov av 15. Vi må da eller bestilt eller produsere, mener at jeg må først gå med l'item av en uke tilbake og bestille eller produsere på ordre størrelse som 50. Så, i periode 4 har vi 5 på lageret, pluss de 50 som vi har bestilt, mindre de 20 som vi trenger, er lik til 35. 15. periode, ingen spesiell, samme ting på lageret. I periode 4, trenger vi 40, vi bare 35, derfor vi mangler 5. Så vi må bestille i forhold til en uke før, og vi bestilte akkurat ordre størrelse, og derfor har vi 50. 35 pluss 50 minus 40 er lik til 45. Ingen spesiell, samme ting. 40 minus 45 minus 45, c'est 5 pour la grève. Ou avis, ferdi, mais produit B. So, little précision on produit C. Produit C est brut, både i composante A ou B, mais forcément en tal.
Så spørsmålet er nå, hvordan beregner vi bruttobehov? Bruttobehov, det er 3 ganger planetordre for A, fordi vi trenger 3 komponenter C for å produsere en komponent A, og vi trenger 2 planetordre for B, fordi vi trenger 2 komponenter C for å lage B. Så totalt sett, vi trenger det bruttobehov for komponent C er 3 ganger planetordre for komponent A, pluss 2 ganger planetordre for produkt B. Så med det, vi kan regne den første linje med en bruttobehov av 300-400. Vi vet at vi har 100 på la greffe. Andre ting som vi har beskrevet, som sagt i begynnelsen av eksempel, vi visste at vi har en planetmottak av 300 den første uke. Så vi kan da beregne. Så vi har 100, vi får 300, mindre de 300 som vi trenger, som trengs, er vi 100 fortsatt. Ingen etterspørsel på den andre tidsperioden, så samme ting på lagret i slutten av perioden. Tredje periode, da trenger vi 400. Vi må derfor bestille fordi vi har bare 100 på lagret. Selvfølgelig, som vi har en ledetid av 2, vi må gå 2 uker, 2 tidsperioder tilbake, så vi bestilte i periode 1. Og lot size er 300, så derfor bestiller vi 300. Ok? Og på slutten er vi 0 på lagret. Ingenting der. Periode 5, vi trenger 100 i periode 5. Så som vi har ingenting på lagret, har vi en nettobehov av 100. Så vi må derfor bestille 2 uker før. Vi bestiller i forhold til ordre størrelse, så det er 300. Og derfor 300 pluss 0 mindre 100 har vi 200 på lagret. Og som det er ingen etterspørsel etterpå, vi har fortsatt 200 i lagret. Så litt ting om seriestørrelse. Det finnes mange måter å beregne seriestørrelse. Vi har diskutert allerede med lot for lot. Så det betyr at vi bestiller nøyaktig det antallet som vi trenger. Veldig enkelt. Vi har også diskutert i legastering kapittel om EOQ-modellen. Og selvfølgelig, vi bruker det i minigang for avhengig etterspørsel. Så vi kan forstå at der på disse ordre størrelser, det er også, du må også tenke at hva som skjer i praksis. Hvordan fungerer produksjonen slik at du kan ha en ordre størrelse som fungerer bra i forhold til maskin eller sånn. Ja, så det er veldig, veldig viktig å forstå. Det står en del forklaring, opplysning på side 139 og 140, men vi skal ikke gå i detaljer der. Det er ikke point, og vi har mer om seriestørrelse i kurs log 501 styringsmodeller i logistikk. Ok, så siste ting. Samme ting for produkt D. Så vi har akkurat samme ting. Grosse. Og vi beregner akkurat som før, så vi har fortsatt der vi kan regne nettobehov, så vi må ha ledetid 2 uker før, samme ting 2 uker før, det er likt til ordre størrelse der og der 2 uker før at vi har en nettobehov der og der. Og etterpå du kan bare beregne lagret i slutten av perioden, så du har 300 mindre
tu undrar vem plus tu är ärlig till sötti och så vidare. Nu vi är en annan spörsmål är vi är planlagt från UQ1 till UQ10. Och självföljlig vi visar på UQ0 vi ska på UQN och så vidare. Så spörsmålet är hur ska vi tackla att vi går i framtiden? Så när en UQ är gott så vi bara flytta till horisont från en UQ. Så den gamla UQ blir ett UQN och så vidare. Så vi bara flytta allt. Så point motor et le plan som är där står fortsatt samma och vi har en ändring på UQ11. Ja, så där har vi en exempel. Ja, så där är det en exempel av ändring. Så, vi har planlagt, i praktiskt, vi har planlagt 15 vi skulle ha tu på bestilling. Vi har planlagt 20, men vi är i praxis bara 15. Ok? Så, vi må ändra hela MRP från X till Altnet. Ok? Så nu en liten ändring. Bara tänk att vi må ha en saftig stock, lager styrning av t. Så menar att lager är där, kan inte vara mindre än t och vi har t där. Så, visst du går där, du har 35 som vanligt. 35 mindre 15, jag har 20, så du har fortsatt över. Men där du tränger 5, du har netto behov av 5, så du må bestille et UQ faire. Ok? Ça me dit. Men där du må UQ mindre än t, så därför må du bestille et UQ faire. Ok? Så där må vara elegant större än t. Vi är i period 5 och beställt oavsett. Så, där har vi t plus 50 minus 15. Vi är i en 15. Ok, 60 minus 45 égale l till 15. Och som där, ça me tient, vi går till t, vi må i en bestille för att säkra att vi har minst t på lagret. Så visst du checkar, disse bestilling där är relaterat till säkrat lager där. För varje gång vi har t på lagret, vi har bestillt ej UQ för. Ça me tient, väldigt enkelt att förstå. Visst du har 10% scrap, du må bestille 10% extra. Där är det typiska exempel. Där är det en load size av 300. Du har fortsatt samma load size, samma ödre större, men du må planlägga, du må 30%. Så där är det en forskjell. Så där vi går tillbaka på bill of material för att producera item X. Men, et le point är att selvfølgelig, hvis du har en ändring i B eller i A, det är kanske inte lätt att gå igenom hela lavest från toppen till lavest nivån. Så vi bör beräkna vad är nödvändigt. Ja. Så, där har vi. Som
Samsagt är det som jag tror att du förstår det. MRPR, extremt datavänlig. Selvfølgelig, hvis vi har en endring i dataen, hvis du har et spørsmål eller dårlig prognose, for eksempel, du kan ha en veldig dårlig produksjon. Selvfølgelig, som sagt, også, det er bare en beslutningsstøtte, men at du må ha kvalifisert bruker. Du må forstå hvordan fungerer systemet for å bruke det. Ellers du skal fungere som vanlig, men det er at trash in, trash ut. Ja, samme ting, vi har diskutert i aggregated planlegging, at vi må sikre at vi har nok ressurser. Ellers du skal skape store problemer i forhold til kapasiteten av materialet. Ok? Så MFP krever disiplin. Ok? Vi må regne alt må følge planen. Selvfølgelig, hvis du starter og har en MFP og ingenting, ikke noen følger den, vi har et stort problem. Ja, så du kan også fokusere på kapasitet. Så du peux avoir un contrôle pour capacité du train, aussi une capacité de steering, comme ça, règle 5, mais aggregated planning, so vous voyez cette secret point de ressources, ou de radio, so capacité de steering, sont lui, il est victime, difficile de produire, ou de store, c'est un rôle de point de til, capacité steering. Ok, Sting MRP est push-based. Ok, so, des menottes, des go fra rovar til fadi product. Ja, vi chatter bionen, ou on tarat vi faux for solg chine. Ok, vi statique pour solg chine, fur o chitter bionen. Ok, so, first. Vous produisez product D, C, B, A ou c'est ce produit. Des fungerait, jusqu'à faut show de l'exemple, mais lean management et le just in time sont can stirrer pour un remote. Via ça fait est stour problème et en ring, stour en ring, spécial problématique. Vis det går igenom vad vi alla det oavsett på lägre det går grejt men selvfølgelig vis det stora andra större än vad vi gör på lägre där har vi ett stort problem i vi må kan andra eller produktion så vis du har en tids period av 10 uker och vi har stor andring om den perioden där det är ett problem så vi husker att masker ska du plan är kämpeviktig för oss på grund av det. Ja, asymptoder, så vi ser at MRP fungerer godt for asymptoder. Vi forstår det, vi har produsert A, B, C, og vi lager det samme, eller make to stock, som vi fungerer også ganske bra med MRP. Så vi har visket at når jeg beskrivet de forskjellige produksjonsmiljøer, at vi skal fokusere på det, fordi vi har en stor fokus på ordre størrelse, særlig størrelse og så videre. Ok, så en del en notere veien det spesielle ja, og vi må også være sikkert at vi har en produksjonsstyr som er godt. Selvfølgelig, vi må ha en god et spesielle for noe. Bom. Til slutt, oppgave 3 og 4. Takk.